For meg så godt barneteater, det en arena der man kan være med barn, være med unger. På deres territorium. Det dem som bestemmer, dem som setter reglene. Det en slags gratisbillett inn i deres verden. Så det å få lov til å delta inn i barnet sitt univers, og være med på ungene sine premisser, det en så sjeldenhet. Og godt barneteater, tenker jeg akkurat det. Det en historie som både forteller om en gutt som plutselig gjennomgår en veldig forandring og forvandling. Men det handler også om familien hans. Et sett med foreldre som sliter med å takle hva som har skjedd med sønnen deres. Ta med unga hvis du vil, men hvis du ikke finner noen, så får du komme selv. Det morsomste var at hun sa at mamma sin parfyme lukter bæsj. Jeg synes det var veldig rørende. Det var et viktig budskap for voksne. Og så var det veldig morsomt for barna.